Hei, jeg heter Magnus Nord. I dag skal jeg fortelle deg om en kjempeålreit applikasjon som heter NRK Nett-TV. Dette er en applikasjon som er tilgjengelig for iPhone. Per desember 2011 så er dessverre denne flotte applikasjonen ikke tilgjengelig for Android, men vi håper det ikke tar så veldig lang tid. Den lastes ned gratis og heter NRK Nett-TV. Jeg starter da NRK Nett-TV. Vi kommer inn i applikasjonen. Og som vi ser her, så har vi mulighet til å spille NRK 1, NRK 2 og NRK 3 ved å bare bla rundt på skjermen og velge hvilken kanal vi ønsker å bruke. Dette er en tjeneste som det lønner seg å ikke bruke hvis du har datatrafikk. Det, i hvert fall hvis det koster mye penger, anbefales å bruke trådløst nettverk. Man har muligheten til å se på kanalene direkte, man har mulighet til å se på nyheter. For eksempel hvis jeg vil se på Kveldsnytt fra i går, så kan jeg gå inn og se på den. Jeg kan også gå inn og se på NRK sine andre programmer, hvis jeg nå for eksempel prøver å finne Nytt på Nytt. Så trykker jeg på M, og så prøver jeg å bla meg fram til jeg eventuelt finner Nytt på Nytt her. Den kommer vel snart opp, håper jeg. Bla meg ned, trykker på nytt, så får jeg opp de forskjellige sendingene med Nytt på Nytt, som jeg kan trykke på, og så velge å se på de. Men kanskje mest brukt, det er TV-sendingene. Det jeg kan gjøre, det er at jeg trykker på play her nå, for å se på NRK 1. Da starter sendingen. Som jeg da styrer på pluss og minus på lyd, hvor mye jeg vil ha det, eventuelt kjører det på øretelefoner. Hvis jeg vil snu bildet, så må jeg gjøre det med fingrene mine, ved å dra de to fingre, sånn, så snur jeg bildet. Akkurat på videoen her nå, så ender jeg opp med å ikke få snudd bildet i bakgrunnen. Så jeg rett og slett tar med fingrene mine og snur rundt, og så er den tilbake på den samme innstillingen igjen. Dette er en flott tjeneste. Som egentlig drømte om veldig lenge å ha TV på mobiltelefon. I og med dette er en gratis applikasjon fra NRK, så vil jeg faktisk gi terningkast eller karakter 10 av 10 mulige. Bra jobb av NRK, gjør mer av det.